er i en låt. Vi kan jo ta en låt fra vår hjemby, fra oljehovedstaden. Men jeg tror ikke det ordet er i Tore Tangs. Jeg lurer på om vi skal ta en annen låt av Mods. Vi holder oss til Mods, Glenn. Jeg skal prøve en som jeg har gjort en del. Som å legge en G-mål. Hva legge en G-mål? Er du sikker på jeg kan? Ikke vær så jækla misslykka, Glenn. Ikke vær så misslykka. Du misslykka, du. Ja! Du har ikke håp her i livet. Overalt må du snu. Kan ikke se hvordan du har det. Heng deg opp i et tre. Det er ikke mer vi skal vente på. Blir du rett så kom ned. Det er ikke mer du skal tenke på. Jeg prøver bare å hjelpe deg. Meg må du hilse på. Vil du bli med meg hjem? De skal få mat og ei seng. Og du får se hvor jeg bor. Jeg har et hus helt alene. Men jeg er ikke rike, hvis det er det du tror. Det er ikke mer du skal tenke på. Jeg prøver bare å hjelpe deg. Meg må du hilse på. Sånn, go! Ok, men det var ikke riktig låt, så dere får velge et tall til. To. To! Yes, yes, yes!